Hei hei til alle sammen. McDonald's Vlog hilser alle som lytter. I dag siterer jeg denne artikkelen fra CNN, med tema beste kredittkort for restauranter i 2024. Jeg jobber med matservering på hotell, så jeg lærer alltid om pengebruk når jeg koser meg på restauranter. Til tross for avkjøling av inflasjon fra rekordhøye nivåer, har du sikkert lagt merke til at det fortsatt er dyrere å spise på en restaurant enn det har vært de siste årene. På grunn av dette bør du sørge for at du gjør alt du kan for å subsidiere mat og drikke kostnadene dine, inkludert å betale med et kredittkort som tjener bonuspoeng eller penger tilbake på restauranter. Men hvilket kredittkort bør du bruke til å betale restaurantregningen din? Med mange tilgjengelige alternativer har vi satt sammen en liste over de beste kredittkortene for restauranter og spisesteder for januar 2024. La oss se på spisekredittkortene vi liker og hvorfor vi liker dem. De beste kredittkortene for å spise ute i januar 2024. Det er ikke et kort som er best for enhver matelsker. I stedet så vi gjennom funksjonene, inntjeningsratene og gebyrene til noen av de mest populære kredittkortene, og fant 6 kort som er gode alternativer for restauranter og spisesteder. Her var hvert kort, Skina. 1. American Express Gold Card. Best Family in Tax Potential. 2. City Premier Symbol for registrert varemerke, kort. Best å tjene bonuspoeng på bespisning og andre daglige utgifter. 3. Chase Sapphire Preferred Symbol for registrert varemerke, kort. Best for å tjene reisebelønninger med en lav årsavgift. 4. Hilton Honors American Express Surpass, kort. Best for hotel poeng. 5. Bilt Mastercard symbol for registrert varemerke. Best for å tjene reisebelønninger uten årsavgift. 6. City Custom Cash, kort. Best for tailbake battling. La oss dykke ned i detaljene til hvert av disse kortene, og se hvordan de sammenlignes med hverandre. American Express Gold Card er best family in tax potential. Hvis hovedmålet ditt er å tjene flest poeng hver gang du spiser ute, så er American Express Gold Card for deg. Med dette kortet vil du tjene hele 4 poeng per dollar brukt for hver dollar du bruker på servering over hele verden. Amex Gold tjener verdifulle medlemsbelønningspoeng, som lar deg overføre poengene du har opptjent til 20 forskjellige lojalitetspartnerprogrammer. Og med hyppig flynettstedet The Point Sky som verdsetter membership rewardpoeng til 2 cent stykke, tjener du til slutt 8% pluss avkastning hver gang du betaler for middagen. Dette er den høyeste avkastningen du vil motta fra andre kredittkort på denne listen. I tillegg til sterke belønningsinntekter tilbyr Amex Gold også opp til $10 i kontokreditt per måned, opp til $120 årlig, hos utvalgte selgere. These include Grubhub, Seamless, The Cheesecake Factory, Goldbelly, Wine.com, Milk Bar OG Evolved Shake Shack Steeder. Andre Amex Gold-fordeler inkluderer å tjene 4 poeng per dollar i amerikanske supermarkeder, opp til $25,000 per år, 1 poeng per dollar deretter, og 3 poeng per dollar på flyreiser bestilt direkte med flyselskaper eller via Amex Travel.com. Du vil også tjene til $120 i Uber Cash-kreditter hvert år, som er en annen måte å rettferdiggjøre den årlige avgiften på $250, se priser og avgifter. Uber Cash kan løses inn for Uber-turer og Uber Eats-bestillinger i USA. Velkomsttilbud. Tjen 60,000 bonuspoeng etter at du har brukt $6,000 på kvalifiserte kjøp i løpet av de første 6 månedene etter at du har åpnet kontoen. Ehrlich Aufgift $250. City Premier Card bonuspoeng. City Premier Card bonuspoeng på de fleste daglige utgifter. Hvis du er en fan av City Tanke og Poeng, City Premier-kortet din beste mulighet til å tjene denne verdifulle valutaen. Med dette kortet vil du tjene 3 takkepoeng for hver dollar du bruker på restauranter. I tillegg vil du også tjene 3 poeng per dollar hos andre vanlige selgere, inkludert supermarkeder, bensinstasjoner, flyreiser og hoteller. Når det gjelder å løse inn City Tanke og Poengene dine for reiser, har du 2 forskjellige alternativer. Bestille gjennom deres egen reiseportal eller overføre poeng til et partnerlojalitetsprogram. Med det første alternativet kan du løse inn poeng gjennom reiseportalen,
som fungerer på samme måte som å bestille en reise gjennom Expedia eller Orbitz, der poengene dine er verdt 1 cent per poeng. Dette betyr at hvis du for eksempel har 60 000 Tankyo-poeng, er poengene dine verdt en fast $600 på reise. Det andre alternativet er å overføre poengene dine til et av Citys 16 partnerflyselskaper og hotellprogrammer i et en-til-en-forhold. Dette inkluderer brukervennlige programmer som JetBlue, TrueBlue og Windham Rewards. Imidlertid er programmets kraftigste partnere internasjonale lojalitetsprogrammer for flyselskaper, som tar tid å lære seg, men som kan være ekstremt verdifulle for bestilling av flybilletter med Citypoeng. City Premier kommer også med en årlig hotellkreditt på $100 på reservasjoner på $500 eller mer når du bestiller gjennom Tankyo.com. Kortet mangler imidlertid reisebeskyttelsesfordelene du kan finne med andre reisebelønningskort, som leiebildekning og reiseforsinkelsesbeskyttelse. Velkomsttilbud. Tjen 60 000 bonuspoeng etter at du har brukt $4000 på kvalifiserte kjøp i løpet av de første 3 månedene etter åpning av kontoen. Ehrlich Aufgift er $95. Chase Sapphire Preferred. Reisebelønninger med lav årsavgift. Som et av våre mest anbefalte kredittkort, tilbyr Chase Sapphire Preferred en enkel måte å samle poeng på mange av kjøpene dine, spesielt når det kommer til å spise ute. Med en rimelig årlig avgift på $95 kan kortholdere tjene 3 poeng per dollar brukt på bespisning, inkludert kvalifiserte leveringstjenester, takeaway og spisesteder, samt strømmetjenester og dagligvaretjenester på nettet. Du vil også tjene 5 poeng per dollar på Lyft-turer, frem til mars 2025, 2 poeng for hver dollar brukt på reise, eller 5 poeng totalt hvis du kjøper gjennom Ultimate Rewards symbol for registrert varemerke, og 1 poeng på alle andre kjøp. The Sapphire Preferred Schiner Chase Ultimate Reward Poeng. Sommervert Sturk 2 cent sticket, I fudge the points guy. Dette betyr at de 3 poengene du får hver gang du drar kredittkortet ditt på en restaurant, verdsettes til 6% tilbake når du løser inn for reise. Disse poengene overføres med en til en forhold til 14 forskjellige reisepartnere, inkludert United Mylager Plus, British Airways Executive Club, Air Canada Aeroplan, World of Hyatt og flere. Ved å bruke disse overføringspartnerne kan du maksimere verdien av poengene dine, siden du kan dra nytte av sweet spots, som er tilgjengelige innenfor hvert program, som å bestille innenlandsflyvninger på American Airlines for under 10 000 poeng med British Airways. Hvis du ikke vil ha bryet med tilgjengelighet av flyselskaper og hotellpoeng, kan du i stedet løse inn poengene dine opptjent gjennom Chases reiseportal til en fast pris på 1,25 cent per poeng. I likhet med Cityportalen lar dette deg bestille de fleste flyreiser og hoteller på samme måte som du ville gjort på Expedia eller et annet online reisebyrå. Andre kortfordeler inkluderer en årlig kreditt på $50 på hotellopphold kjøpt gjennom Ultimate Rewards symbol for registrert varemerke, en 10% jubileumspoengbonus på alle kjøp gjort året før, gratis Dashpass-medlemskap som er gyldig i minst 12 måneder, må aktiveres innen 31. desember 2024, og en omfattende pakke med kjøps- og reisebeskyttelse. Velkomsttilbud. Tjen 60 000 bonuspoeng etter at du har brukt $4000 på kvalifiserte kjøp i løpet av de første 3 månedene etter åpning av kontoen. Arlag of Gift, $95. Hilton Sherpaskort. Hotellpoeng og fordeler. Hvis hotellpoeng er det du er ute etter, vil Hilton Honors American Express Surpasskortet få deg til riktig start med å tjene poeng mens du spiser ute. Kortet tjener 6 poeng per dollar brukt på amerikanske restauranter. Selv om det kan høres ut som den høyeste inntekten av alle kortene på denne listen, er Hilton Honors poeng vanligvis mindre verdt enn noen av de andre reisebelønningsprogrammene, ettersom The Points Guy verdsetter valutaen til 0,6 cent per stykk. Hilton Surpass tjener også 12 poeng per dollar på Hilton hoteller, 6 poeng per dollar på amerikanske bensinstasjoner og amerikanske supermarkeder og 3 poeng per dollar på alle andre kjøp. Igjen, dette er solid, men ikke bransjeledende avkastning på daglige utgifter. Videre har Hilton Surpasskortet en håndfull Hilton-spesifikke fordeler. For det første tildeler den automatisk kortholdere Hilton Gold Elite-status.
Denne elite-statusen inkluderer en 15-natt gratis når du løser inn poengene dine for å bestille et rom, gratis frokost eller mat, og drikkekreditt, tilgjengelige rom, oppgraderinger og bonuspoeng på betalte opphold. Bare husk at du tjener Hilton honnørspoeng med dette kortet. Dette etterlater deg uten samme fleksibilitet som du har med noen av de andre kortene som Chase Sapphire Preferred, som kan overføre poeng til flere reisepartnere. Heldigvis, med mer enn 6000 overnattingssteder verden over, er det enkelt å finne en Hilton-eiendom uansett hvor du måtte reise. Velkomsttilbud. Tjen 130 000 bonuspoeng etter å ha brukt $2000 i kjøp på kortet i løpet av de tre første månedene etter åpning av kontoen. Årlig avgift, $95. Si priser og avgifter. Built Mastercard. Reisebelønninger uten årsavgift. Det nylig populære Built Mastercard uten årsavgift er et must-have i lommeboken hvis du leier boligen din. Det er det eneste kredittkortet som lar deg betale husleien avgiftsfritt og tjene fleksible reisebelønninger ved hver leiebetaling. Som du forventer, kan dette øke i løpet av et år. Enda bedre, Built Mastercard har kategoribonuser for mange vanlige kjøp, inkludert å spise ute. Med dette kortet vil du tjene 3 poeng per dollar på bespisning, 2 poeng per dollar på reise, når du bestiller direkte hos et flyselskap, hotell, bilutleie eller cruiseselskap, og 1 poeng per dollar på alle andre kjøp, inkludert husleie. I tillegg kan du tjene opp til 5 poeng per dollar på luftturer. Og den første i hver måned, Bilt kaller dette leiedagen, dobles alle poeng opptjent på kjøp, unntatt husleie. Så hvis du tilfeldigvis spiser ute den første dagen i måneden, vil du tjene hele 6 poeng per dollar brukt på måltidet ditt. Det er imidlertid et par begrensninger å være klar over. Du kan tjene opptil 100 000 poeng per år på husleiebetalinger. Alle betalinger etter denne grensen gir ingen belønninger. Videre må du foreta 5 transaksjoner med ditt Built Mastercard hver kontoperiode for å tjene Built poeng på ethvert kjøp. Built lanserte også nylig Built Dining-programmet, som lar deg tjene ytterligere 5 poeng per dollar brukt på deltakende restauranter. Imidlertid er disse restaurantene for øyeblikket begrenset til New York City, Dallas, Atlanta, Chicago og Boston. Built Rewards poeng opptjent kan overføres direkte til 10 forskjellige partnerlojalitetsprogrammer i et en-til-en-forhold. No and partner programmer includer American Airlines A Advantage, United Mileage plus OG World of Hyatt. Og hvis du foretrekker en mer forenklet tilnærming, kan du løse inn poengene dine gjennom Built Reiseportal der poeng er verdt 1,25 cent stykket. Velkomsttilbud, ingen. Avgift, ingen. Si priser og gebyrer. City Custom Cash Card. Opp til 5% tilbakebetaling på bespisning. City Custom Cash Card lar deg endre forbruksvanene dine fra måned til måned og fortsatt maksimere pengene dine. Dette er fordi kortet tjener 5% penger tilbake på opptil $500 brukt i den beste kvalifiserte kategorien hver faktureringssyklus, deretter 1% cashback. I motsetning til mange andre kredittkort i roterende kategori, trenger du ikke angi en kategori på forhånd. I stedet vil du automatisk tjene 5% tilbake i den kategorien du brukte mest i underfaktureringssyklusen. Hvis du spiser ute noen ganger i måneden, kan City Custom Cash være det perfekte kortet for utelukkende å spise ute, siden restauranter er en av de kvalifiserte 10 kategoriene. Med 5% bonus kan du tjene opp til $25 cashback per faktureringssyklus, for totalt $300 per år. Og hvis vanene dine skifter noen få faktureringssykluser per år og du ikke spiser mye ute, kan du i stedet prioritere en annen av City Custom Cash-kategori bonusene, som bensin, reiser, dagligvarebutikker osv., for å tjene dine 5% bonus. Med dette kortet vil du tjene City Tankio-poeng, som kan løses inn mot en kontoutskrift med en rate på 1 cent per poeng. Imidlertid, hvis du pairer dette kortet med et premium City Tankio-kort som City Premier, kan du kombinere kontoene dine og deretter overføre poengene dine opptjent fra City Custom Cash til en av Citys mange hotell- og flyselskapspartnere. Dessverre, på alle andre kjøp som ikke faller inn i den beste kvalifiserte kategorien, vil du bare tjene 1% tilbake.
Av denne grunn kan det være lurt å åpne et ekstra cashback-kort, for eksempel City-symbol for registrert varemerke Double Cash Card som tjener 2% tilbake på alt du kjøper, 1% når du foretar et kjøp og ytterligere 1% når du betaler det av. Velkomsttilbud. Tjen $200 i kontanter etter at du har brukt $1,500 i løpet av de første 6 månedene av kontoåpning. Årsavgift, ingen. Takk for at du lyttet til en del av utdraget fra CNN. Lesingen stopper her, og håper du vil lytte til de neste emne. Med vennlig hilsen. McDonald's Vlog.